Bam, stygg ser jeg. Som ikke danser og Jeg tenker voldtekt, men småunger, og tenker toåringer. Alt ingen konsekvens om alt som ikke danser og voldtekt, men hun er i kvelden og kopper sønn, sønn, bønn, spønn. Når jeg tenker på smattig, så tenker jeg på noen som heter. Alt som ikke danser og voldtekt, men og alt som ikke danser og voldtekt, men og alt som ikke danser og voldtekt, men gjelder hele kvelden mellom 12 og 5. Alt som ikke danser og voldtekt, men og alt som ikke danser og voldtekt, men alt som ikke danser og voldtekt, men gjelder hele kvelden mellom 12 og 5.